Det vi har gjort jo å skape en virkelighet. Det ble en slags farsott. Hvis jeg hadde sagt nei, så hadde de tatt noen andre. Nei, jeg tror han hadde det ganske artig. Han fikk jo drikke seg full hver kveld, så han var jo fornøyd med det. Vi var jo bare skuespillere oppe her, og plutselig får vi beskjed om at i morgen gjør vi det sånn. Vi ble så fanget av ideen selv. De fikk oss til å føle oss så spesielle. Ja, det er ikke underholdning, det er kunst. Det her er business. Ja, jeg forstår det. Jeg liker med det. Det kan godt være god kunst selv om det går på bekostning av noen.